clean like a zest ball. Wouldn't you say so? Is there a place right up on my face in the bay? No, hearing beats from the streets to the club they go, moving on the dance floor while singing the songs they know. Jeg har faktisk aldri gjort dette før. Det gjør en bra jeg startet med deg. Jeg liker deg. Jeg trodde jeg kom til å måtte debutere med en litt stygg jente. Men du jo kjempesøt. Du kunne tatt penger. Det masse folk som ville betalt. Tenk så mye jeg sparer på at du gjør det gratis. Jeg tror nok den debuten er ferdig nå.